Radio Røyndal. Sumar skråstrek ferie spesial. Så hvis jeg har forstått deg rett nå, Vettlivar, så vil du rett og slett presentere Vettlivars skjarm ABC. Ja, tenkte jeg kunne dele litt av rønselen min med lyrene. Hvordan lykkes til kjærleggen? En stutt innføring. Føler du at du er rette mann til dette her? Ja, jeg er dressed for suksess, som de sier. Ja, du er høyt oppe nå etter møtet med den svenske skjønnheten Margareta. Ja, det var flott da med Toga. Ja, hun var veldig flott. Du kom jo utrolig godt, du var en små også, altså, hun Margareta. Ja. Har du snakket med henne etter vi kom hjemme til, eller? Nei, faen. Det er det under to veker siden vi snakket sammen sist, Toga. Men jeg har skrivet et lengre brev. Margareta, CO Godisfabrikken. Kan ikke du ringe og prate med henne? Nei, det tenker vi senere. La oss ta skjermskolen først. Ja. Ja. Du skal rett og slett etter å ha vært i Sverige og fått god kontakt med Margareta, dele erfaringer med andre. Ja, faen, du får det sagt, Toga. Ja, vær så god. Ja, kan jeg begynne nå? Vil du ha musikk? Ja, takk. De timmarna var ett sommarlov. Vettlivars skjerm ABC. To hovedpunkt er alt som skal til. Punkt 1. Hygiene. Hygiene er faktisk bra. Kan til tider verke litt fånyttes og lite nøysynt, men glem aldri kam, vademekum og barbervatten. Helst mennen, eventuelt Old Spice. Kamp, vademekum og etterbarberingsvatten? Ja, mer enn det, Tokvam, er ikke nøysynt. Ok, nei, beklager at jeg blander meg. Det viktigste er det som kommer nå. Ok, ja, punkt 2. Punkt 2. Kompliment. Kompliment? Kompliment, mener du? Kompliment. Aus ordeg, fine ord og vendinger. Her er noen dømer på det som fungerer. Nå er jeg spent. Ja, hør nå. Ja. Sett den! Skal vi se for oss at det er fine armene, da? Ja. Ja. Se for deg, gjerne for deg, Margareta. Ja. Du så hvordan vi satt på utekaféen der. Ja, ja, ja. Len deg litt at ende i stolen før du sier, sett den! Du er vakker. Det fungerer. Ja. Ja. Eller, fan, du er så fin at det kjems. Og her er kanskje en litt på kanten, litt dristig, men likevel. Mm. Fan, du har så store føtter, du. Ja, du er skapt til å trå i silo. Liker damer, når du da? Ja, det liker. Og det er en ting som er viktig, Tokvam. Ja. Damer liker å bli sammenliknet med mødre. Oh. Det liker jeg. Så alle steder du kan dra en parallell til mor din, så gjør det. Jeg får et eksempel, da. Ja, hør nå. Du har fine øyne, skal jeg si. Ja, du likner på mor mi. Det verker alltid. Har du enda mer eksempel? Ja, ja. Danne liker tenkjende menn. Det liker menn som reflekterer. Mm-hmm. Det er ikke bare å se på tatter og disse ytre tingene. Nei, korrekt. Ja. Så hvis dame har et lyte, så må hun kjemst over. Er noe feil med henne? Ja, har hun til dem en bart eller annen uønst hårvekst, så si til henne. Ja, det hender. Ja. Ja. Så ja, nå er jeg spent. Hva skal du si til dame som har bart? Da må du lest som du er overrasket. Satan! Bart, ja! Ja, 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 ja. Det gjør ikke noe om litt pels på leppen når du ellers er så fin og heppen. Ja, slår det gjerne bort med et litt munnhell enn vits der. På den måten ufarliggjør en lyte. Ta den en gang til. Dette er viktig for folk, tror jeg, å merke seg. Som sagt, lest som du er overrasket. Satan! Bart, ja! Ja, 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 ja. Det gjør ikke noe om litt pels på leppen når du ellers er så fin og heppen. Du får fokusere på andre ting som er bra. Ja. Flytt fokus. Ja. Ser du Bart? Flytt fokus. Vettlivars skjerm ABC.